Jørgen, kan du ikke starte med at fortælle om kampen op i Silkeborg? Ja, men det er vel en kamp vi ikke er helt tilfredse med. Jeg synes vi kom godt ut i første halvleg og er fullt på høyde med Silkeborg i første halvleg, og så i andre halvleg så ble vi fullstendig dominert, og man ser vel det på både possession og sjansestatistikk at det er vel de som er det beste å holde. Hvordan kan det være at det er så stor forskel på de to halvleg? Nei, det er svært å si. Vi kommer godt ut i første halvleg, og det setter vi litt standard for halvlegen for oss, at vi er på framfot, og vi kommer inn i press, og vi henger sammen som et hold. I andre gang så blir det svært for oss å komme tett i ballfører og vinne ball. Det er vel sånn det er på kunstgress. Når man først får fart i ballen, så er det svært å komme riktig press og få lagt det, ja, kompakte holdet som vi ønsker å være. Så det er vel litt med kunstgress å gjøre også, at det er litt uvant for oss når vi ikke får holdt i ballen så mye som vi ønsker. Er det noe ved Silkeborg der overrasker oss? Nei. Det er liksom vi forventer, at det er et possession-hold, og de dominerer vel possession i nesten alle kamper de spiller. Sånn sett så overrasker de seg ikke så mye. Men det vi gjerne vil gjøre bedre er jo det vi selv gjør med ballen. At vi skal skape flere sjanser og spille bedre, rett og slett. Vi har flere gode omstillingsmuligheter som vi ikke utnytter så godt som vi skal. Så det er det vi må arbeide på. Hvad betyder det så for os, at vi alligevel får det ene point med hjem efter, at vi er blevet spillet ud af banen i en halvleg? Ja, det betyder jo alt. Det er klart, der er en forskel på, nu er det 4 point, det kunne været 7 op til Silkeborg. Så det er klart, havde det været 7 point, så kan det blive svært at nå dem. Men nu er vi stadig inden for rækkevidde. Vi kan se dem der oppe, så nu handler det bare om at få sat sammen en god række med kamper. Det er så tett og jevnt på tabellen nå at skulle vi finne på å vinne 2-3 kamper i strekk, så ser det plutselig virkelig godt ut. Men på den andre siden, tape i 2-3 kamper, så ser det riktig skritt ut. Så vi må bare få det momentumet og begynne å vinne kamper og 3 poeng. Det er 3 poeng som gjelder. Så er der pokalkamp allerede igjen onsdag. Hvilken betydning får det at kampene kommer så hurtigt nu? Det gør jo at vi bare må omstille hurtig. Vi kan ikke sitte og tenke for mye på Silkeborg nå. Nå er det neste kamp som gjelder. Nok en kunstgresskamp som vi nå er forberedt på. Og vi møter et hold som ikke er like så mye possession som Silkeborg, men det er mer et sterkt kontringshold. Så det åpner vel opp for at vi kan ha mer possession og forhåpentligvis dominere kampen som vi ønsker. Kan vi bruge til noget at kampen mod Nordsjælland, den er på kunstgræs, når vi lige har spillet en kamp på kunstgræs? Ja, det håber vi. At man bliver vant med kunstgræsset, og at det går hurtigt. Det er svært at komme i pres. Samtidig hvis vi bruger bollen rigtigt, så er det jo lige så svært for modstanderen at komme i pres. Så forhåpentligvis så tager vi lidt lærdom. Vi er bedre på bollen, skarpere på bollen. Får lidt mere possession og får skabt mere målchancer. Tak for det. Selv tak.